Da ønsker jeg dere hjertelig velkommen til enda en kveld her på Studio Direkte. Jeg har fått en glede og ære å kunne følge dere helt fram til klokken 11 som programleder i kveld. Og med meg så har jeg tre utrolig spennende gjester som bare bobler over av Guds ild og salvelse og glede, som har så mye på hjertet å dele med deg som er der hjemme. En av dem er Per Ivar Vinne, som mange av dere kanskje kjenner fra før. Han er jo kjent som profet. Han jobbet her i TV-visjon Norge for noen år tidligere, og har i ettertid startet sin egen profetiske tjeneste i Brølende Lam. Han skal dele Guds ord i kveld, og han kommer også til å dele med oss hva Gud har talt for dette året 2021, profetisk. Så det vil du ikke gå glipp av. Følg med på det. Jeg har også med meg Terje og Kirsten Gulbrandsen, som har gått på Rhema Bible College. De kommer til å dele sine opplevelser fra tiden sin der. De kommer til å dele nøkler med deg, hvordan du kan leve i guddommelig legedom og helbredelse. Og til sist så kommer jeg også til å ha med meg Hanne Lindblad, som også vil dele sitt sterke vitnesbyrd om hvordan hun radikalt ble satt fri fra avhengighet av rus. Hun slet mange år med det og opplevde bare hvordan Guds kraft kom inn i hennes liv og satt henne totalt fri. Hun vil dele med oss i kveld hvordan vi kan leve i frihet i vår sjel, hvordan vi kan få legedom til vår sjel. Vi er jo kropp, ånd og sjel. Så det er viktig at vi får legedom til hele vårt legeme. Så det kommer hun til å dele. Vi har også gått i gang med vår innsamlingsaksjon, der temaet er «Gi Herren ære med det du eier, med førstegrøden av din avling». Og det er utifra ordspråkene 3.9. Så David Sagen, han er klar på K-senteret og tar ledelsen derifra. Så du kan allerede begynne å ringe inn nå til telefonnummeret vårt der på K-senteret. Begynn å ta opp telefonen, ring 32 21 13 13. Men vi tror, Herren, for at dette skal være en profetisk kveld, at dette kan være en kveld som du der hjemme kan få berøring til ånd, til sjel, til legeme, hvor den Hellige ånd vil komme så sterkt og gi deg legedom, gjenopprettelse, at han vil gi deg håp. Kanskje du som sitter der hjemme kjenner at ja, men jeg har vært så håpløs. Det har vært så mange situasjoner i mitt liv som jeg har følt jeg har suttet fast i. Men det vil jeg si deg at jeg tror at denne kvelden er en kveld for deg hvor du kan få lov til å oppleve at Gud kanskje kan gi deg et profetisk ord, men også hvor du kan bli oppmuntret i din tro. Vi tror Gud, for at dette er et år hvor han skal gjengjelde alt det fienden har stjålet. At dette er godtgjørelsens år, som Jan Hannevold også har sagt for 2021. Og med det så ønsker jeg å gi ordene videre til David Sagen. Ja, det er fint å være her tilbake i Studio Direkte på Visjon Norge. Og jeg har et lite ord som jeg har lyst til å dele med dere. Og i denne tiden som vi nå har gått igjennom, mange av oss har jo opplevd at vi har gått igjennom forsinkelser, ting som vi hadde planlagt har uteblitt. Noen har opplevd det her å kanskje miste den sosiale kretsen som du normalt har omgåtts med. Du kanskje har vært en som har vært mer ensom i denne sesongen. Og da kan man i sånne tider kanskje begynne å tvile på løfter, tvile på visjoner, tvile på det Gud har lagt i ditt hjerte, og kanskje hans tanker for deg også. Men jeg har lyst til å lese et lite sånn skriftsted som vi har i Habakkuk kapittel 2. Og der står det, jeg skal ikke ta fra vers 1, selv om vi kunne ha gjort det, men jeg tar fra vers 2 hvor det står at synet gjelder en fastsatt tid som ennå skal komme. Det haster mot enden, og det lyver ikke, selv om det drøyer. Så vent på det, for det skal sannelig komme. Det skal ikke utebli. Dette er altså i forhold til dette med syner, visjoner, profetier, ting som vi bærer på. Og jeg tenker at Herren ønsker å oppmuntre deg, du som
ser på dette programmet, at det som du bærer i hjertet ditt, den drømmen du har, eller det kallet du har, det som du virkelig lengter etter, det har Gud plassert i hjertet ditt for at du skal se det komme igjennom. Så dette er altså ikke tiden for at du skal på en måte gå inn i din hule, eller slikke dine sår fra i går, eller for den saks skyld at når man er alene, når man opplever langvarig venting, når man opplever at ikke alt blir helt sånn som vi hadde planlagt, så kan man begynne også å få da defensive tanker, mørke tanker. Det kanskje kommer opp noen sånne minner ifra tider som har vært, hvor du kunne hadde gjort det bedre, eller kanskje du opplevde å bli sveket. Kanskje du begynte å tenke på noe du burde ha gjort. Der skulle du ha sagt ja. Der skulle du grepet anledningen. Og så på en måte blir disse tankene, de blir noe som forsterker det at vi lever i en usikker tid. En tid hvor ikke vi helt vet hva som venter. Men det som ikke kommer til å misse, det er altså Guds løfter til oss. Og vi finner jo det også i skriften i Jesaja 60 fra vers 1, hvor det står, stå opp, bli lys, så skal min herlighet komme opp over deg. Og det står jo om at det mørke skal bli mørkere, men over deg så skal mitt lys komme. Det er Jesajas kapittel 60 vers 1 og 2. Og jeg bare opplever at denne tida her, så er det anledninger. Og som vi alle har blitt berørt av covid-19-restriksjoner, og at alt har blitt litt sånn uforutsigbart, så er det en som holder, og det er Jesus Kristus. Det er Guds ord og hans tanker for deg, hans tanker med deg. Og det er akkurat som jeg føler at Herren ønsker og invitere deg i denne sesongen til å komme nærmere hans hjerte. Og at du skal oppleve at den visjonen du hadde eller har, den drømmen du bærer på, det kallet du har, at du må ikke gi opp, for det skal ikke utebli. Selv om det drøyer, så skal det komme igjennom. Så vi bare velsigner deg, du som er en seer, du som kjenner det at dette er noe som du trenger akkurat nå for denne sesongen du er i akkurat nå. Så jeg har lyst til å bare be for deg, for jeg føler at når vi nå er midt i en sånn sesong, så er det viktig at ikke vi bare hører ordet, men det er viktig at ordet det kommer inn i våre hjerter. Så jeg vil bare velsigne deg akkurat nå, du som har hørt denne hilsenen, at du åpner ditt hjerte, og at du inviterer Herren inn i din situasjon akkurat nå, slik at du ikke skal være den som sitter i mørket, sitter på ensomme steder, men at du skal få oppleve at dette er en sånn sesong hvor du kan vandre med Gud. Vandre med Gud. Fra å ha mørke tanker, fra å være defensiv, fra å være kanskje bekymret for framtiden. Kanskje noen også har frykt for covid-19, virus, andre ting som trykker på. Men Herren ønsker virkelig og røre ved ditt hjerte akkurat nå. Så jeg bare velsigner deg i Jesu navn. Du som har urolig hjerte, du som har mørke tanker, du som har opplevd denne ensomheten, eller at ting har blitt satt på vent, eller kanskje har gått i knus for deg akkurat nå, så er dette ikke det siste ordet. Men det er sannelig den tiden hvor Herren, han sier, jeg har tanker til framtid, og jeg har tanker til håp for deg. Og dette er et år som er full av muligheter. Full av muligheter når du
drar nær til Herren, drar nær til hans hjerte, ja, så skal du bare vite det at han er ikke den som holder seg tilbake og drar seg unna, men han kommer deg i møte. Så jeg bare velsigner ditt hjerte i Jesu navn. Jeg velsigner deg, du som følger med, du som kanskje har kommet inn på denne kanalen akkurat i de siste dagene, fordi at du har en lengsel etter noe mer. Du har kanskje vært en som har zappet fra den ene kanal til den andre, og du har sett at det er ikke mye håp, det er ikke mye framtid i det som du ser rører seg på de forskjellige kanalene. Men så har du kommet inn her, for Gud har kalt deg ved navn. Han har løst deg ut. Du er en han søker i denne tiden. Og det er jo så vidunderlig det at vi har en mann som heter Jesus Kristus. Jeg leste et lite sitat av Napoleon her for ikke så lenge siden. Og han sier at jeg kjenner mennesket. Han snakket om Alexander den store, seg selv og flere av disse virkelig krigerne som la under seg riker. Og han sier, jeg kjenner mennesket. Vi har underlagt oss riker. Ved vold og frykt har vi overvunnet andre riker og lagt de under oss. Men jeg kjenner en mann, og han er annerledes. Han er ikke som et vanlig menneske. Hans navn er Jesus. Og han bygget ikke sitt rike på frykt, men han bygget sitt rike på kjærlighet. Og i dag så ville det vært millioner av mennesker som ville være villige til å gi sitt liv for den tro på den Herre Jesus Kristus. Det var faktisk Napoleon, keiseren, som sa dette. Og Guds agape, den kjente ikke Peter da Jesus sa, har du kjærlighet til meg? Og så var det først da han sa, har du filios til meg? Har du vennskap, kjærlighet til meg? Men agape betyr den uovervinnelige godvilje og den uslåelige velvilje for at du skal få det høyeste, for at du skal få det beste. Og det er det Gud ønsker for deg. Han ønsker å utøse over deg hans uslåelige velvilje og hans uovervinnelige godvilje for at du skal få det høyeste og det beste. Og det er altså ikke slik at det er avhengig av om hva vi i det naturlige kan forutse, hva vi i det naturlige kan planlegge ut ifra hvor vi står som nasjon, eller som kommune, eller som familie. Men det er altså hans ord som står fast, og vi bare velsigner deg med hans ord, at du skal se at dette er tiden for å stå opp og bli lys, og se at hans vidunderlige herlighet, hans skjønnhet skal komme opp over deg, hans lys. Så jeg bare velsigner deg med det. Og så sier vi amen, og så blir det nå en sang. Da er vi tilbake her i studio, og nå har jeg fått med meg Per Ivar Vinnes. Hjertelig velkommen, Per Ivar. Tusen takk. Det var veldig godt å høre det ordet som du delte på starten av kvelden i kveld. Og jeg tenkte på det at det er sikkert mange av de som sitter der ute som... Du nevnte mye om dette her med mennesker som kanskje har levd i sorg, som har opplevd vanskelige situasjoner i livene sine i løpet av 2020. Og jeg lurer bare på, hva har Gud talt til deg for 2021? Hva slags forventninger har du at Gud kan gjøre her i Norge? Ja, altså, det er jo veldig spennende med det profetiske. Og jeg vil nesten si litt om det først, fordi ikke alt er profetisk, kan du si. Jeg tenker først og fremst at når man har og skal få et ord for et nytt år, så er det jo viktig at man bygger det ut ifra hva som gagner den enkelte, og selvfølgelig også for menigheten og
kan du si, de troende generelt. Da. Så for meg så er det ikke først og fremst på trender eller aksjekurser eller covid-19 eller ikke covid-19, men det går mer på at Gud, han er jo Herre overalt. Så riker kommer, riker går. Vi ser jo hvordan det har vært. Når menigheten ble født, så var det under et veldig, hva skal vi si, tyrannisk regime. Det var Romerriket. Og allikevel så ble menigheten, den fødtes fram i det mørke, i det lille landet Israel. Og vi ser at generasjonene før oss har gått igjennom mange, mange ting. Og allikevel så har vi sett hvorledes evangeliet er spredt ut. Bare tenk på det, hvordan det var med Hans Nielsen Hauge på slutten av 1700-tallet. Altså, Norge var en av de fattigste, altså rett og slett en provins var vi da. Vi var jo under Danmark på den tiden. Ikke var vi et fritt land. Så vi hvorledes Norge vokste til å bli faktisk et folk som gikk side om side, og landet ble bygget. Og derfor så tenker jeg først og fremst at hva er et profetisk ord? Jo, det må være et ord som gjør noe med meg, og som jeg også da vil tro ikke bare er for meg, men er for også de som jeg er sammen med av de troende, og også da for kanskje menigheten generelt i Norge. Og det Herren talte til meg om for i år, det var rett og slett det enkle ordet: kom nær til meg. Amen. Så skal jeg holde meg nær til dere. Det var som at jeg opplevde at Herren hadde en spesiell invitasjon til oss nå, fordi det er en tid hvor det er lett å isolere seg, eller det er lett å kanskje bare, kan du si, bli avhengig av, kan du si, cyberworld, og man søker her og søker der, og så hører man røster på røster. For ikke langt tilbake så var det så at det var jo ikke så mange røster, fordi det var sannelig slik at skulle du forkynne Guds ord, så var det noen som skulle invitere deg inn. Og da var det jo sånn at man inviterte jo gjerne de som hadde et godt, hva skal vi si, vitnesbyrd, kan du si. Men i dag så er det så mange røster der ute. Det er ikke noen kvalitetsstempel på, er dette virkelig en genuin røst ifra Herren? Er dette virkelig noen som lever ut et overgitt liv i Herren? Og derfor så tror jeg det er veldig viktig i denne tiden at vi drar nær til Guds hjerte. Absolutt. Så Herren inviterer oss, og han har et stort hjerte for Norge. Han har et stort hjerte for den enkelte. Han har et stort hjerte for alle de som faktisk ikke. Og det er jo også litt sånn, egentlig, i Norge så er det ikke så at man har levende forsamlinger rundt seg heller. Det kan være lang vei fra et sted, og det er mange som ringer meg som sier at jeg føler meg så ensom. Det er ingen som ser meg, det er ingen som hører meg. De bor i egentlig byer, faktisk. Men det finnes ingen der som ser dem, som har et vennlig ord, enda de går til Guds hus. Så kjærligheten er blitt kald hos de fleste, for ikke alle er ressurser. Ikke alle har sosial, evne til å bryte isen. Og det vi ser er at det er alt for mange menigheter som faktisk ikke tar imot. Absolutt. Den minste. Den som kanskje er den forkastede av den forkastede. Og gjennom alle de år jeg har drevet tjeneste, så synes jeg det er en vakker ting, Veronica, hvor mange av disse som i det menneskelige, hvis jeg skulle liksom lest de og sagt et litt sånn diagnose, så kunne jeg jo sagt at ja, det er et menneske uten håp i det menneskelige. Men er jo ikke det den vakre tingen, Veronica, at vi kjenner Jesus. Amen. Som har reist oss opp. Og så er det det å se den personen, og møte den personen med hva Gud har for den personen. Og så ser vi mennesker
bli reist opp. Men akkurat i disse tider så er det så at Herren kaller på hver enkelt en av oss. Dra nær til meg. Amen. Dra nær til meg. Uansett om du føler deg møkkete, stygg, uverdig, forkastet, med sår. Kom nær til meg, sier Herren. Og jeg tror at vi skal se noe vidunderlig i denne sesongen. Amen. Jeg kan fornemme det i det at jeg ser at folk søker. Yes. Folk søker. Mm. Folk som ikke nødvendigvis har søkt tjenesten vår, de har begynt å søke, altså nå tenker jeg mer lokalt og sånn. Før så reiste man 10 timer, 8 timer, 6 timer, 5 timer for å komme til oss. I dag så er det selvfølgelig ikke åpne møter, men jeg faktisk tar meg tid til å møte en og en. På forskjellige steder i det lokale. For det er en hunger, det er en tørst. Det er mennesker som kanskje ikke andre ville sagt, deg vil jeg ikke bruke tid med, men jeg vet at Jesus, han bruker tid med alle. Og når jeg ser hva Gud kan gjøre, så jeg tenker at i år så er det tid for å dra nær til Herren, for året kan ikke planlegges per i dag. Nei. Det er mye som er uforutsigbart. Det er ikke like lett å holde bryllup, det er ikke like lett å ha jubileum, det er ikke like lett å samle folket, venner, eller gå på møter. Tenk hvilken anledning det er å få et møte med Gud hjemme i stua. Mm. Jeg har tenkt så mye på det selv, Per Ivar. Det er veldig sterkt at du sier det, fordi før begynnelsen av 2021 så kjente jeg Gud talte akkurat det ordet til meg. Det er så mange røster. Så mange røster som bringer forvirring, som forfører. Jeg tror at det er veldig mye mennesker som lever i stor frykt, for de vet ikke helt hva de skal lytte etter, eller hva de skal lytte på. Men det som du sier, å dra nær til Herren, for at vi må kjenne hans røst. Og når vi kommer inn på det med røst, så lurer jeg på, hva er det, hvordan kan man lære seg å kjenne Guds røst? Hvordan kan man lære seg å høre Guds røst i sitt eget personlige liv på en sterk måte? Ja, det er et godt spørsmål. Guds ord sier jo at det, eller Jesus sier jo faktisk at mine får høre min røst. Mm. Og Paulus sier også det at «Vær den som ledes av min ånd, de er Guds barn». Så dette er altså tilgjengelig for enhver troende. Mm. Og det er ikke vanskelig å høre Guds røst. Jeg tror at alle de som er seere av Studio Direkte akkurat nå, de har hørt Guds røst. Amen. Fordi at de hadde jo ikke vært på kanalen. Om ikke det var at Gud hadde kalt dem. Mm. Altså det er denne milde, stille, indre stemmen. Amen. Som vi alle kan lytte til. Vi alle har hørt egentlig, jeg har tilgitt deg. Amen. Amen. Og hvis vi bare stopper opp litt grann, og er litt stille, akkurat det å dra nær til Gud, så kommer han til å begynne å tale gode ting om oss. Takk og lov. Yes. Der hvor kanskje omstendighetene taler nei. Mm. Omstendighetene, de sier, det gjelder ikke deg. Men så sier Gud, jeg elsker deg. Amen. Og det er der du utvikler denne. Og ofte så er det jo sånn, tror jeg, at man må kanskje ha litt problemer, ha litt vansker for å kunne høre denne stemmen. Det er sant. Og jeg har på en måte for min egen del, fra jeg var en liten gutt, selv om ikke jeg vokste opp i et typisk troende hjem. Mine foreldre trodde jo på Gud, og det var ikke et gudsforlatt hjem. Så jeg lærte jo å be denne aftenbønnen. Men jeg tror for min del, så har det vært, og det tror jeg det er for de fleste, det er gjennom at man opplever smerte, opplever forkastelse, opplever det at man da begynner å rope på Gud. Amen, ja.
Ja, så begynner han å tale til en. Vi skal komme tilbake til Pirevar, du er så godt i gang. Men nå vet jeg også at David Sagen står trippende på K-senteret og vil oppdatere litt hva som skjer der. Så David, hva er det som skjer inn på K-senteret? Da er vi tilbake her i studio, og vi var jo midt i en god samtale her, Per Ivar, i forhold til det å vite hva som er Guds røst, og vi slapp litt tidlig. Kan du bare fortsette på det du snakket om? Ja, altså, vi snakket om at alle kan høre Guds røst, for det er jo ikke en hørbar i første hånd. Det er altså den stille indre stemmen, og jeg nevnte på før dette innslaget at kanskje det er slik at man må gjerne gå gjennom ting. Det er jo da man henvender seg til Gud, Fader, sånn i første hånd. Jeg gjorde det veldig tidlig i mitt liv, og kan du si, for det var ja, bare så at jeg valgte en annen vei enn det de skolekamerater og sånn valgte, og da på en måte ble det sånn at man jeg hadde det i meg da, kan du si, fra jeg var sikkert gjennom en som passet oss, sånn, som tok oss med til søndagsskole, og der fikk man jo inn de første ordene da, om Gud og sånn, og det på en måte ble lagt inn i meg, enn jeg ikke var noe bevisst sånn troende da jeg var barn. Men jeg tror at alle kan høre Guds røst, men det er jo også egne røster, og egne røster kan si at jeg er ikke akseptert, jeg er ikke verdifull. Det var jo derfor det er viktig å gå inn hva Guds ord sier. Amen. For Guds ord, og det var vel litt av det som jeg bringte da, som den lille hilsen her i starten av studiet direkte i dag, det at altså den Guds agape, og kan du si, til og med Napoleon altså, som var så opptatt med å krigføre og legge under seg riker, han hadde lagt merke til at det var noe med Jesus. Ja. Det var noe med Jesus som gjorde at han var ikke som oss andre, mennesker på jorden. Han var noe mer. Fordi at han underla sitt rike bygget på agape-kjærligheten. Og kan du si, når vi får den på innsiden av oss, at hans uslåelige velvilje og hans uovervinnelige godvilje, at han vil det beste for oss, uansett hva vi har opplevd i det menneskelige. Og jeg tror at de fleste av oss, vi har en historie som, kan du si, gjør at vi har opplevd smerte, vi har opplevd forkastelse, vi har opplevd kanskje å bli sammenlignet, ikke vært fremst i køen, etc. Men hos Gud så kan vi faktisk oppleve å være den første. Amen. Vi er hans favoritt som kan hvile mellom hans skulderblader. Han har det høyeste for oss, han har det største for oss. Og i det vi åpner oss opp for å høre på den kjærligheten, hans bekreftelse, ja, så er det der hvor jeg tror starten er for å faktisk kunne vandre med Gud og kunne høre hans milde, stille, indre stemme. Og det er der jeg opererer når jeg betjener folk. Profetisk, det er ikke først og fremst sånn at jeg har åpne visjoner. Det vil si, en åpen visjon er at jeg da ser med mine fysiske øyne ting. Det har jeg aldri gjort, men jeg har sett kanskje sterke ting i mitt indre, altså, du kan si, men allikevel ikke en åpen visjon, det er lukket visjon, men like sterkt som en åpen visjon, som jeg ser deg her og nå. Men normalt så er det ikke der. Det er altså denne milde, det er der jeg får også bilder, sånne små bilder, sånne små, og det er ikke noe merkelig, fordi Gud, Fader, sier jo det til profeten. Han sier det til Esekiel, han sier det til andre også. Hva ser du? Ja. Også, hva jeg ser? Ja, så bruker profeten litt tid på, og så, ja, jeg ser noe som ligner på sånn og sånn, beskriver det. Ja, du så rett, sier Herren. Så dette er ikke noe merkelige greier. Dette er hva, hvorledes Herren da ønsker å få oss til å se.
og høre hva Gud har for oss. Og det som jeg tror er viktig for oss, de fleste av oss, så er det sånn at vi hører Gud for hva han har for vårt liv. Spesielt i forhold til det at vi kan stå opp og bli lyst, altså at vi kan være frimodige, at vi kan være glade, at vi kan midt i alt også ha den tryggheten. Så tror jeg også det at, som Bibelen sier, at vi alle kan tale profetisk, og yes, det ligger også der. Men hvis ikke du har den på en måte tryggheten på hvem du er i Gud, og hva du har i Gud, og hva, hvem Gud er og hva han har gjort, ja, så er det jo ikke så veldig poeng å tenke på hva har Gud for andre. Nei. Men når du har fått den tryggheten, ja, så sier jo Guds ord faktisk det, at dere kan alle profetere. Amen, takk og lov. Og det er å oppmuntre, det er å trøste, det er å løfte fram den enkelte. Jeg vil høre mer om det, Per Ivar, men David er fremdeles klar på K-senteret og vil oppdatere dere litt. Husk å ring inn, vaktene sitter klare og venter på din telefon. David, hva skjer inn på K-senteret? Her i studio, og jeg får bare si tusen, tusen hjertelig takk til alle dere støttepartnere, alle dere givere, for at dere er med og støtter oss i TV Visjon Norge. Takk for at dere ringer inn. Det er så bra at du er med og gir førstegrøden av din avling i dette året. Tenk at du som partner, du som giver, kan være med og gi førstegrøden, det første du har til Gud. Og jeg tenker at Gud, han skal ha all ære i himmel og på jord. Han skal vi ære med alt vi er. Og det finnes jo ikke noe bedre måte å starte det nye året på enn å gi Gud all ære med alt vi eier, med alt vi har. Så jeg vil bare oppfordre deg som sitter der hjemme nå i kveld og ser på denne sendingen, å være med og gi et offer inn i Guds rike. Så, og du kan også være med og bare så på vegne av 2021 i Jesu navn. Ring inn til K-senteret vårt. David, han venter på at du skal ringe, vet du. Men jeg har fremdeles Per Ivar her i studio, og vi var jo så godt i gang, Per Ivar, i forhold til dette her med kjærligheten, og da tenkte jeg på 1. Korinterbrev 13, hvor det står at ja, du kan tale med englertunger, og du kan gjøre alle disse tegn og under i mitt navn, men hvis ikke du har kjærlighet, så er det ikke verdt noen ting. Og jeg tenker at det profetiske, det er jo bygd på nettopp det her med å oppmuntre, det å oppbygge, det å formane, og det å gjøre det i kjærlighet. Jeg tenker at kjærligheten står størst av alt, og da snakket du også om det der med å kjenne Guds røst, og det å høre Guds røst. Og hva har du å si, for det sitter sikkert mange av de som sitter der ute og ser på nå, de sier kanskje, ja, men hvordan skal jeg vite om det er Guds røst, eller om det er min egen røst? For den stille røsten er noen ganger litt vanskelig å skjelne. Kan du si litt om det? Ja, først så vil jeg bare si at siden du var inne på kjærlighetens kapittel i 1. Korintene 13, så står det i siste vers i kapittel 12, søk de nådegaver som er de beste, men likevel skal jeg vise dere en bedre vei. Mm. Og så kommer da kapittel 13, og så begynner første vers i 14. Jag etter kjærligheten, og søk med iver etter nådegavene, så dere i større grad kan tale profetisk. Mm. Så bare for å ta det, for det er noen som tar ut kapittel 13, for å si at du trenger ikke tale profetisk, du trenger ikke å demonstrere med mirakler og helbredelser. Kjærligheten er nok. Men jeg kan jo spørre, hvordan kan kjærligheten vises uten ved at du demonstrerer nådegavene? Så det er også metoden, kjærligheten. Men ta spørsmålet ditt. Det er altså på en måte, jeg tror veldig mange mennesker, de tenker, det er nok bare meg selv. Og så tar man og aborterer Guds tiltale. Det jeg pleier å si til mine elever på profetskolen, det er at jeg ville vært mer bekymret hvis det ikke var deg, for å si det sånn. Fordi at hvis det ikke er deg, hvem er det da? Fordi at hva er det som skjer?
Jo, det er jo det at når vi tar imot Jesus, så blir vi jo født på ny. Så får vi jo Guds ånd i oss. Og selvfølgelig så må vi være fri fra ambisjoner. Vi må være fri fra det å manipulere, kontrollere selvfølgelig. Men når du da får noen ting, så er det jo jeg som får det. Så jeg sier at hvis jeg ville være bekymret hvis du ikke, hvis det er det, du som ikke har fått det, at du tror det er noe annet, da ville jeg jo være bekymret. Fordi at jeg er jo blitt satt inn i Guds rike. Jeg har fått Guds ånd. Så når jeg får noe, da vet jeg at det må være Gud. Amen. Det er altså min inngang i det. Men som jeg sier, det må jo være at vi da har tilfredsstilt disse på en måte som heter med karakter, ikke sant, og overgivelse, og at vi har agape for, og hva agape, det er jo for den andre, kan du si. Så det må jo være på plass. Det forutsetter det jo selvfølgelig. Men altså, når jeg får noen ting, så tror jeg at det må være Gud. Når jeg får noe i mitt hjerte. Selvfølgelig så kan det jo være sånn, at, og det er derfor det er viktig med TV, altså kristen TV, eller at man går på møter, eller leser i Guds ord og er i bønn. Altså, hvis man hører på alle mulige røster, ja, eller for å si det sånn, hører på nyhetene. Det er jo de som hører på nyhetene klokken 8 om morgenen, så er det igjen klokken 12 de hører på nyhetene, så er det 5, så skal de se det på TV i tillegg, så da ser de nyhetene i tillegg. Altså, da kan du jo spørre deg selv, hvilken mode kommer du i da? Altså, nå skal ikke jeg kanskje være så drastisk å si det, men jeg hører ikke nyheter, og jeg ser ikke nyheter. Men jeg er informert. Men jeg går inn da på et par sånne troverdige, altså troverdige, jeg sier ikke det er troverdige sånn, for det er jo mye løgn som serveres, propaganda, uansett om det er hvilke nyheter du søker. Men jeg leser overskriftene, og så har jeg dannet meg et bilde av tingene. Men det er klart, hvis du da lytter til alle disse røstene i media, og høre på hva alle andre sier, så vil det jo være vanskelig å kunne skjelne hva er det Gud taler. Så jeg tenker at det å leve med Gud, da må man rydde litt unna ting, kan du si, for å kunne lytte til hans stemme. Så det tror jeg er viktig. Men jeg tenker sånn, når jeg har sånne seminarer, da, så oppmuntrer jeg folk at selvfølgelig, det er du som får det. Ja. Det er deg. Og hvis ikke det er deg, så vil jeg kaste ut det som ikke er deg. For da er det jo fra den mørke siden, ikke sant? Så det er litt sånn humoristisk da, for å si det sånn. Men jeg tror at de fleste som ser kanalen, de skulle kunne høre Guds røst for seg selv. Og mange av de som bare opplever at de har overskudd av kjærlighet, overskudd av liv, ja, de skulle kunne profetere for andre, oppmuntre, trøste, forløse. Og jeg må jo si, når jeg har sett gjennom alle de årene jeg har drevet, altså, det er jo fra forrige årtusen, for å si det sånn, men likevel så har jeg sett så mange mennesker som i utgangspunktet var kanskje de forkastede, de som ingen regnet med, og jeg har sett de har blitt reist opp, og så har jeg sett hvordan de hører fra Gud for andre, og jeg har sett så mye vidunderlige helbredelser og forløsninger og forvandlinger gjennom hva et menneske som begynner å tro på at de hører fra Gud, og også kan høre for andre. Det er en vakker ting, spør du meg. Absolutt, det er det. Og jeg tenker på, jeg likte så godt det du sa, at mine får høre min røst, og en annen vil de ikke følge. Vil du si at Guds ord også er en del av å kjenne den røsten? Det å komme inn i Guds ord, viktigheten av å studere Guds ord, for jeg tenker Guds ord er jo full av profetiske ord. Den er jo en profeti i seg selv. Ja, altså det er jo en vakker ting å lese Guds ord, meditere på Guds ord,
be ut Guds ord, høre Guds ord. Og derfor er det jo så godt med, siden vi nå er i Visjon Norge, og at ordet blir forkynt ut på, men allikevel så kan du lese ordet, be ut ordet. Det gjorde jeg veldig tidlig, at jeg leste ordet, jeg streket under skriftsteder, og så når jeg da ble døpt med Den hellige ånd, da var det faktisk så at ordet ble levende i meg. Amen. Og da begynte jeg jo å be ut ordet, si det ut. Det var ikke så at jeg måtte meditere på det på den måten og lære meg det, men da bare var det sånn at man levde i det, og det ble en del av en da. Og det må jeg jo si at der har vi i Norge en stort land å innta. Veldig. Det å lese ordet, be ut ordet, og være ordet, og være i ordet, være de som... Og du har lært at det profetiske, det Gud taler, det stemmer jo overens med ordet, men det er jo klart at det kan du si når du får det... Altså, du har jo disse to ordene, logos, som er det skrevne ordet, og så har du rema, som er det Guds åpenbarte ordet, og de to... sammen, de er vittner, altså de går i samme retning. Og det er jo sånn vi også skiller, om det kan være at man, for eksempel som vi har hørt over tid, mennesker som har falt på en måte, og som da det ikke har vært da mennesker rundt som har veiledet disse lederne, fordi man har vært redd for å da stå med skriften, hva skriften sier. Men om man formidler skriften i kjærlighet, så vil vi kunne preventere oss fra at man går på en åpenbaring som er utifra kanskje kjøttet, ens egne viljer, og så har man kanskje da ikke den karakteren til oss å si at det her er jo ikke Gud. Så det må jo stemme med skriften, kan du si. Helt enig, Per Ivar. Jeg kunne ikke fått sagt det bedre selv. Men nå vet jeg at David står klar på callsenteret og vil gi dere en oppdatering. Husk å ringe inn til callsenteret vårt. Vi setter så pris på at du er med og støtter TV-Visjon Norge. David, hva skjer? Jeg håper du fremdeles bruker muligheten godt til å ringe inn til vårt callsenter. Jeg har fremdeles Per Ivar Vinnes med meg her i studio. Og vi var jo inne på dette med ordet og viktigheten og av Guds ord, at det også er jo en hel profeti i seg selv. Men så kom jeg på dette ordet som kom til meg, at hvordan ett profetisk ord kan redde en hel nasjon. Men det kan ikke bare redde en nasjon, men det kan være med å redde menneskers liv. Og hva har du konkret opplevd at profeti, en konkret profeti har gjort i andre menneskers liv? Ja, det er mange, mange vidunderlige, vakre vitnesbyrd jeg har. Og det synes jeg er så fantastisk, fordi jeg har jo ikke noen helbredelsestjeneste sånn i første hånd, mirakeltjeneste. Men et ord har skapt så mye. Jeg har så mange vidunderlige vitnesbyrd. Jeg kunne nevnt for eksempel en gang, under et av mine seminarer, så tror jeg klokken var 13:30. Jeg pleide å betjene alle, og vi hadde vel 40-50 på det seminaret. Og så plutselig så får jeg en hilsen til en dame. Altså, de kom jo en og en da. Men mens jeg ber for denne damen da, så får jeg at du har en sønn. Han er rundt 4 år. Og han lider av... Og så... leter jeg etter ordet, hva han led av. Og så klarte hun ikke å holde seg og sa, sinnutbrudd, sa han. Ja, sinnutbrudd, sa jeg. Og det har gjort at du har frykt for å få flere barn. Men når du kommer tilbake fra dette seminaret, så kommer ikke din sønn lenger ha noe sinnutbrudd. Og ikke lang tid deretter kommer du til å være gravid med nummer 2. Takk, Jesus. Det var, jo, jeg tenkte klokka var 13:30 på natten, og da er det jo så, altså, man kunne jo ha spurt seg selv, for jeg kjente jo ikke henne i det hele tatt, visste jo ingenting, ikke at hun hadde en sønn, ikke at han var 4, men det var altså det å bare våge å tro på det som du får, og dele det, og det
på den tiden, da, det er jo en del år siden, så var det greit at klokken var 1:30 på natten, og jeg hadde betjent mange den kvelden. Men i alle fall så var jeg faktisk invitert på et sånt kvinnemøte og betjene en gruppe kvinner, noen, det var kanskje et år eller to etterpå. Og så, det var et annet sted, og så plutselig så ser jeg denne kvinnen igjen, og ser jeg at hun har litt sånn mave da. Så tenkte jeg, kan jo ikke spørre om hun er gravid, for det kan jo hende at man har lagt på seg av andre grunner. Ja. Så jeg sa at, ja, hvordan går det med din sønn? Og så sa hun, vet du hva? Da jeg kom tilbake fra seminaret, min sønn har aldri hatt noen sinnutbrudd siden, og se her, sa hun, for hun glødet sånn, for hun var gravid med nummer to. Det var jo en livsforvandling. Jeg hadde en annen kvinne som var på et seminar, og aldri sett henne før heller, og så bare fikk jeg ord at jeg opplever at Gud han åpner din manns sedledere. Det er jo ikke akkurat et ord jeg har brukt før eller siden, men akkurat da så undret jeg meg over det bare kom ut. Altså, jeg fungerer mye på den måten som, det er jo en del ord på profeti. Et er naba, og det betyr at det bobber. Også, som Jesus sa, at det skal velle fram, strømmer av levende vann. Så det er sånn jeg fungerer stort sett, at jeg vet ingenting før jeg begynner. Men da er det som en strøm. Det er derfor det er viktig å be i tunger, og be mye i ord og sånn også, for at du skal kunne ha den flyten da. Men i alle fall så fikk jeg en telefon da fra den. Jeg betjente mer, altså, det var mange ting, men jeg synes det var så vakkert. Hun ringte meg tilbake noen måneder etterpå, og så sa hun, vet du hva, du er den første som får vite det, men vet du hva, nå er jeg gravid, sa hun. Og faktisk, hun har 4 barn nå, og 3 av de har jeg profetert fram på den måten da. Og jeg har flere slike, men det er ikke bare på den måten, det var mirakler, men det å møte et menneske som kanskje man kunne satt i kategori da, og være den forkastede av det forkastede. Og jeg har sett så mange av de som jeg i det naturlige selv tenkte, hvordan er det mulig? Men at et ord ifra Gud, enkelt ord, det behøver ikke være de store ordene om framtiden, men mer kanskje at jeg har sett de da de var 7 år og ble forlatt, 12 år og opplevde sånn, etc. Og jeg har sett hvordan folk har blitt satt fri ved disse enkle kunnskapsord som kommer gjennom at du glemmer deg selv og koble deg på Guds hjerte for den enkelte. Ja, det er vakkert, og jeg kunne ha skrevet en bok veldig tykk med alle disse miraklene og helbredelsene og forløsningene, men som sagt, det har jeg ikke tenkt å gjøre da, for å si det sånn. Men det er herlig og vakkert at en sånn enkel gave som er gitt alle som tror og har tatt imot den hellige ånd, at vi kan faktisk mer kommer ut i dette. Amen. Etter hvert som vi tjener Gud med gaven. Veldig godt. Du, Per Ivar, det er sikkert mange som sitter og ser på, som kjenner at de trenger å få et oppmuntringsord. Har du noe å si til seerne som sitter der hjemme akkurat nå, som kanskje kjenner på dette, mye av dette vi har snakket om i kveld, det å være i stor smerte, i stor sorg, som føler at livet er håpløst, at det finnes ikke noe håp. Har du noe å si til de som sitter der hjemme? Ja, jeg har lyst til å bare egentlig da begynne å be for deg. Du som har fått med deg noen av disse blokkene hvor Veronica og jeg har da samtalt. Fordi det er så at du er ikke, altså, jeg nevnte, tror jeg, i sted dette med omstendighetenes nei. Altså Guds ja kommer til å utkonkurrere alle de omstendighetenes nei du er i. Og du er viktig, selv om du er opp i årene, selv om du er en som kanskje opplever at de beste dagene de ligger bak deg, så er det ikke for sent. Du kan reise deg
å tennes i brann for deg og ditt hus, for deg og din familie, for deg og dine venner. Og er du en av de som, jeg får egentlig et ord for en som har opplevd i den siste tiden, de siste 3-4 månedene, så har du fått en diagnose, og du har gått til faktisk en utredning, og det har på en måte vært bekymringer som har rådet hele denne sesongen av høytid, så har det vært veldig vanskelig tid, fordi du har ventet på noen svar. Og jeg opplever at Herren er midt i den situasjonen din, og at dette er tiden for å tro Herren. Og det du har lært gjennom dette, det er altså som vi finner i skriften, død, hvor er din brodd? Død, hvor er din vinning? Eller som Paulus sier, om jeg lever eller dør, så hører jeg Herren til. Så du har lært noe gjennom denne sesongen, men det er ikke for at ditt liv skal endes nå. Men det har vært allikevel for at du skal komme ut av den angsten og den frykten. Så jeg bare løser deg ut nå i Jesu navn. Jeg løser deg ut i Jesu navn. Og jeg bare inviterer Den hellige ånd til å røre ved deg, til at denne på en måte tungsinne avmaktsånd, at den nå er brutt i Jesu navn. For Gud har ikke gitt deg avmaktsånd, men han har gitt deg sindighet, han har gitt deg kraft, og han har gitt deg glede. Og du skal reises opp i denne tiden. Jeg opplevde også at det var en som faktisk kjente seg godt igjen i dette med det å kjenne på at du faktisk er en som faktisk har en profetisk gave. Nå er det jo sånn at vi alle kan tale profetisk, men du har fått en spesiell utrustning, og du har tenkt om deg selv at du er svak. Du har tenkt om deg selv at du er en som tar lett på vei, du tar ting inn over deg, du tar gjerne på deg skyld for saker og ting. Men jeg opplever at du har sagt om deg selv at du er svak, emosjonelt svak altså, ustabil. Men Herren sier at du er ikke emosjonelt svak, du er ikke ustabil, men du er følsom for de åndelige ting. Og du skal sannelig vite at du har en gave til å skjelne. Du har en gave også til å være en forbeder, slik at du skal faktisk begynne å be framfor å ta på deg skylden og si om deg selv at du er svak, fordi du er sannelig sterk i ånden. Og du skal oppleve at dette er din sesong, av at Herren velter av deg den, hva skal jeg si, identiteten som ikke er din, men at du skal bli frimodig og begynne å tjene Gud med den gaven du har. Og så får jeg også det for flere som har vært i en sånn sesong av at du på en måte ikke har hatt en stor kapasitet av å lese i ordet. Og når du har lest i ordet, så har du ikke sett den røde tråden, så du har hengt deg fast ved enkelte skriftsteder som kanskje har vært på en måte vanskelig å forstå, og så har du lagt den boken til side. Men jeg bare velsigner deg at i dette året 2021 så skal du finne gleden av å lese i ordet, gleden at du skal være på en skattejakt, at du ikke skal settes ut av ting du ikke forstår, men du skal bygge en struktur, en rød tråd av at Gud har den uslåelige velvilje og den uovervinnelige godvilje for deg, slik at du bygger troen din på løftene du finner i skriftene, og de prinsipper du finner. Så jeg bare løser deg fra den religiøse, klamme hånd som vil forsøke å fordømme deg ved at du leser ord du ikke helt forstår. Men ta imot også Den hellige ånd. Du som sitter og ser,
ta imot den hellige ånd. Jesus sa, den som tror på meg, for hans indre skal det, som skriften har sagt, velle fram strømmer av levende vann. Mm. Det skal velle fra deg. Så jeg bare løser det ut i Jesu navn. Mm. Jeg løser det ut i Jesu navn, at du kan ta imot den hellige ånd der du sitter. Amen. Ta imot den hellige ånd. Ved at du bare inviterer den hellige ånd inn i ditt liv nå, for at du skal kunne få øyne å se, ører å høre, når du leser i skriftene, for at du skal komme ut i tjeneste. Jeg tror faktisk jeg må stoppe der med betjeningen. Vi kunne jo holdt på lenge her, men jeg tenker at Veronica er klar for oss å ta ja. Ordet her. Ja, jeg skulle gjerne hørt mye ja. Mer, Per Ivar. Det er så ja. Godt å høre det profetiske, og skulle gjerne hørt mer, men du er hjertelig velkommen tilbake som gjest med meg til en senere anledning. Jeg får bare si tusen takk for alt det du har delt, og takk for at du var med meg her i kveld. Takk Gud, for at du inviterte meg, så ha fortsatt godt nytt år. Det er jo bare par uker inn i det nye året, og så dere som har sett på her, så ønsker vi dere et godt nytt år. Og det som har begynt, kanskje ikke det beste for deg, men ta det fra i dag. En ny dag, en ny mulighet. Tusen takk. Amen, godt. Og da skal vi få lov til å se et lite partnerintervju, så da, vær så god. Da er vi tilbake her i Studio Direkte, og jeg har fått med meg to nye, flotte og spennende gjester her med meg i studio. Hjertelig velkommen, Terje og Kirsten. Veldig godt å ha dere her, og det er jo mange som sikkert sitter og ser på som kjenner dere litt sånn fra Bønn- og helbredelsesenteret på Visjon Gjestegård. Men hvordan startet vandringen for dere? Hvordan ble dere frelst og vokste dere opp i et kristent hjem? Kan dere fortelle litt om det? Ja, du begynner. Ja, det kan jeg godt. Jeg vokste opp i et kristent hjem, jeg gjorde det. Jeg hadde en mor som var veldig, det var Jesus. Mm. Uansett hva det var, så var det, vi må be. Og, så det fikk jeg med meg ifra barndommen. Og, så Jesus var alltid den som kunne løse alle problemene. Men. Så det har vært veldig godt. Ja. Hvordan var det med deg, Terje? Jo, altså, jeg vokste opp i et kristent hjem, og hadde en god oppvekst, trygg oppvekst, for å si det sånn. Mm. Og søndagen, det var jo, den dagen gikk vi jo til Guds hus, og både søndagsskoler og møter og den slags. Og i ukene så var det ting og tang som vi var med på i menigheten. Mm. Der traff vi jo venner som har betydd veldig mye for oss gjennom alle år etter det. Så det var en veldig god start, for å si det sånn. Trygg start. Mm. Men så går jo veien videre. Jeg vet jo det at dere startet på Rhema Bible School. Hva var det som gjorde at dere valgte akkurat den retningen? Det var jo en... Det var, her var i midt i 90-årene at vi dro dit. Men vi har alltid vært veldig interessert i å orientere oss om hva som skjer rundt omkring. Og vi har reist mye rundt. Og ville ikke godta på en måte, jeg kunne nesten på å si advarsler og så videre. Jeg må ikke reise dit, jeg må ikke høre på de og så videre. Mm. Vi valgte på en måte å finne ut av det selv. Så jeg jobbet jo i business, og vi bodde i Oslo på den tiden. Mm. Hva slags forretning var det du jobbet med der? Jeg jobbet i noe som den gangen hette Norske Eggsentraler. Prio hette det vel nå, kanskje. Mm. Og jeg jobbet jo der i 30 år i den bedriften da. Og, så det var business for meg, kan du si, og vi hadde en veldig bra stilling, og vi hadde det bra på alle måter. Mm. Men midt i livet, når vi nærmer oss 50 år, så begynte vi å interessere oss mer for, jeg kan nesten si, Guds rike. Mm. Vi hadde, jeg og fem andre kamerater hadde vært på noe som hette Winter Bible Seminar i Tulsa, Oklahoma. Mm.
I 93 og i 94 var Kirsten med, i 95 var vi der, i 96 var vi der. Og da begynte å vokse opp en interesse for Guds rike, som, selv om jeg hadde vært kristen hele livet og vært aktive i menighetslivet og så videre. Og, og sånn jeg var med i lederskap i Karismasenteret i Stavanger. Og, så vi var veldig aktive, for å si det sånn. Men da begynte det å vokse frem en interesse for å gå videre. Så Kirsten, hun er av den typen at hun er alltid klar når det er et eller annet. Ja. Så vi, hun sier til meg, nå må du bestemme deg. Så. Ja, så Kirsten, du var den som faktisk først kjente for dette her med Rhema Bible School. Ja, jeg hadde lest ganske mye av Kenneth Hagin sine bøker. Så jeg hadde en lengsel etter å komme over dit, og, men jeg trodde jo aldri det var mulig. Midt i livet, vi var rundt, det var i 50, når vi var, ble 50 år begge to mens vi gikk der borte. Så det var på en måte et jubelår, ikke sant, ja. Midt i livet. Ja. Så jeg hadde veldig lyst til å reise, men jeg tenkte, kommer han til å være med på det? Det hadde vært fantastisk. For han var jo en forretningsmann som var veldig opptatt. Og, så, men jeg bare la det over i Herrens hender. Så skal man reise, så kommer det til å åpne seg en vei. Og så, for det var jo mange ting du, som skal stemme når du skal reise. Så. Vi hadde jo 5 barn. Og vi visste at vi måtte ta med oss de 2 minste, for det at de var, men de 3 andre, de var såpass store at de klarte seg selv. Det eldste var gifte og hadde stiftet familie, men de 2 andre, de gifta seg faktisk den sommeren, eller den våren og sommeren når vi reiste til Tulsa. Så da hadde vi plassert de 3. De var gifte. Og vi tok med de 2 andre. Og så kan han fortelle hva egentlig så gjorde. For jeg var klar, og han måtte bare få finne ut av. Det var derfor jeg sa, nå må du bestemme deg. For det ble veldig mye sånn, skal ikke. Ja, det ble en stor, det ble på en måte en stor avgjørelse å ta. Så fordi klart det. Jeg har alltid vært av den typen at du vil gjerne ha en viss sikkerhet rundt det vi holdt på med. Og da hadde store forpliktelser, ikke sant? Og både økonomiske forpliktelser og forpliktelser i forhold til den jobben jeg hadde. Sånt, så det var ikke bare til å liksom, ta et år på bibelskole. Det var en svære sak for meg i alle fall. Mye større enn for henne. For hun var liksom klar med en gang. Nå må du bestemme deg. Nei, men uten at Kirsten visste noen ting om det, så vi bodde i Oslo, som sagt, og vi gikk i Salemkirken. Og Lotta Arild Svartdal var jo pastor der da. Og vi var på formiddagsmøte og satt på 4. benk. Ja. Jeg husker det som det var i dag. Og da hadde jeg sagt til Herren på morgenen at nå må jeg ha en klarering fra deg. Hva vi skal gjøre, fordi at jeg er i tvil. Ja. Om det er rett at vi gjør det. Ja. Så du må tale veldig tydeligt. Ja. Det hadde jeg sagt til meg selv. Ja. Og til Herren. Men hun visste ingenting. Nei. Og så sitter vi der på formiddagsmøte, og det er Enoch Pereira. Ja. Fra Kensington Temple i London, som talte, skulle tale. Og så reiser han seg opp i møtet der, og så går han frem. Vi tenkte at nå skal han tale. Og så gikk han frem, og så... Jeg må høre mer om dette her, Terje. Jeg beklager å forstyrre, men det er veldig kort tid igjen til pausa, så jeg må bare gi ordet til David Sagen, som står og tripper på callcenteret. Vær så god, David. Hva har du å oppdatere med?
tilbake her i studio, og jeg håper dere ringer inn til callsenteret vårt og er med og gir førstegrøden av ditt offer. Ring inn til David. Men Terje, vi var jo så godt i gang her. Du snakket om det at du var i Salem, og du hadde bedt Gud om et konkret ord. Hva var det som skjedde? Ja, Gud er god, vet du. Så han hører jo når vi ber. Og der satt vi på fjerde benk, og jeg hadde ikke sagt noen ting til Kirsten om at jeg hadde på en måte lagt ut et anker der. Så det som skjedde var at når Enok Pereira kom fram og skulle begynne å preke, så sier han, før jeg skal si noen ting, sa han, så må jeg bare si til deg som sitter i salen her og tenker på at du skal gå på bibelskole. Kom fram her med en gang. Og jeg kjente med en gang, he's talking to me. Han snakket til meg. Amen. Så jeg sier til Kirsten, tok henne i hånda. Så jeg, Kirsten, det er oss han snakket til. Vi må gå fram. Og vi gikk fram begge to da. Og han ba, og han profeterte, og det var en sånn en bekreftelse på at vi skulle reise. Ja. Og så kom Lotta Svartdal fram. Og jeg er litt usikker på om hun talte profetisk, eller om hun kom med et budskap som ble tolket. Men hun kom med så konkrete ting om en del av de spørsmålene som vi hadde hatt, og som jeg spesielt hadde hatt. Som Kirsten har allerede fortalt, at det var med de som vi skal reise ifra. Kan vi reise ifra de? Og hun sier, Herren sa gjennom henne da, at jeg skal ta meg av alle de du har ansvar for, både her hjemme og i Tølsa. Og da ble jeg bare slått fullstendig ut. Så jeg ble liggende på gulvet i Salemkirken og se opp i taket i en halvtime, langt inn i prekene til Enok Pereira, og kjente sånn en Guds nærvær. Wow. At når møtet var slutt, og vi treffte hverandre igjen, så sier jeg, vi reiser uansett om jeg får permisjon. Wow. Uansett hva som skjer med huset vårt, med forpliktelsene. Vi tar den bestemmelsen her og nå. Og det som var så fantastisk, det var jo at det før det var gått en uke etter dette, så alle de spørsmålene som jeg hadde hatt, hva med det, hva med det, hva med det, alle de spørsmålene var besvart av Herren selv. Og det la seg sånn til rette, med utleie av hus, det kom 7 ungdommer fra ungdom i oppdrag, og leide huset vårt i ett år. Og vi hadde trygghet på den økonomiske siden, alt la seg bare til rette. Ja. Så Gud er god, altså. Han er god. Absolutt. Ja. Det må jo ha vært en veldig stor sånn, lydighetshandling, for det som dere sier, det at man visste jo ikke helt hva som skulle skje, hverken med hus eller barn og sånne ting. Og Kirsten, jeg vet at dette med lydighet også ligger veldig på ditt hjerte. Hva har du å si i forhold til den prosessen med det å vandre lydighet til Gud? Ja, det var jo fantastisk år. Det ble jo 2 år. Vi hadde jo tenkt at vi skulle reise bort for 1 år da. Men når vi hadde vært der, det begynte å nærme seg, vi reiste jo bort og hadde med oss de 2 minste som da var i tenåringene årene. Og når vi hadde vært der, begynte å nærme seg jul, så sier han til meg at jeg tror vi skal ta 1 år til. Og så sier jeg, ja, det vil jeg gjerne, men vi må tenke litt på ungene. Det var Tore og Camilla hadde med oss, og de var tenåringer, og de lengte jo litt hjem, og de bodde jo trangt. Vi bodde på student housing, som var veldig bra for oss, men ikke så bra for dem. Ja, for hvor store var disse student housing? De var 12 og 16. Ja. Og de hadde jo blitt dratt med oss fordi vi hadde et kall til å gå på bibelskole. Men som han sa, så var den profetien at Gud skulle ta seg av både oss og ungene. Og jeg tenkte at vi må ha større leilighet hvis vi skal være 1 år til. Ja. Ikke sant? Så de kan få hvert sitt rom. Ja. For nå lå de på 1 rom da. Ja. Så
Så jeg, og vi snakket litt om det, og han sa nei, det nytter ikke, fordi at det er troskritt å ta et år til. Ja, det er ikke sant? Stort. Men jeg bare visste at vi... Jeg bare visste hva det kostet, jeg vet du, så ja. Jeg tenkte at det blir ikke aktuelt. Nei, ikke sant? Og jeg tenkte på det da. Og så ble det nyttårsaft da. Og da var vi på møte på Rema. Det var jo en menighet som tok i hvert fall 5000. Og det var jo fantastisk. Jeg husker vi satt oppe på galleriet. Mm. Og så var det Kenneth Copeland som talte. Mm. Og når klokka var 12 på nyttårsaften, så sier han, ha tro for noe dette året her. Mm. Ha tro for noe. Mm. Og jeg spurte Herren, ikke sant? Hva skal jeg ha tro for? Så bare kom de med noen. Ha tro for større hus. Amen. Ja. Og jeg bare kjente at det var så Herren at det holdt jeg bare fast på. Ha tro for større hus. Ja. Og jeg visste det var en umulighet. For jeg visste man hadde ikke råd til det, for det ville koste mer. Mm. Men jeg holdt fast på det, fordi at jeg kjente det var så tydelig. Amen. Og jeg tenker også på det i dag, med snakker om at det er så mange ting i tid og i dag, men Gud kommer aldri for seg. Nei, takk Jesus. Og det fikk jeg virkelig se når det gjaldt dette her da. Men ta det litt etterpå, for jeg skal bare fortelle en liten ja. Sak som jeg la ut et agn igjen, jeg. Ja. Fordi at jeg måtte ha en klar tale fra Herren. Ja. Så du må tale til meg. Ja. Og så sitter vi på et formiddagsmøte på Rema. Ja. Og så sitter det en på siden av meg som aldri jeg har snakket med, aldri sett før. Mm. Og når vi skulle si takk for formiddagsmøtet og takk for nå, så tok han meg i hånden, og så kjente jeg at han la en seddel i hånden min. Mm. Og da sa Herren til meg, det er $100. Mhm. Altså cirka 800 kroner var det den gangen. Mm. Nei, sier jeg, det er ikke noe $100. Det er kanskje $10, liksom. Ja, ja, ja. Vantroen slo inn med en gang. Mm. Men Herren hadde sagt til meg, det er $100. Så når jeg kom ut og brettet ut denne her, så var det $100. Ja. Og jeg ble jo ganske berørt av det. Ja, ja. Men jeg sa til Herren, det er ikke godt nok. Jeg må ha sterkere bevis. Amen. For det koster ikke $100 Nei. Å være her. Det koster mye, mye mer. Mm. Så du må tale tydeligere, sa jeg til. Og så gikk det 14 dager. Så var vi på møte igjen. Så kom det en person bort til meg, som jeg kjente. Og så sier han, Herren har sagt til meg at jeg skal gi deg denne konvolutten. Og så kom Herren til meg og så sa han, det er $1000. Wow. Nei, jeg nesten bare lo, jeg. Ja, han la på null. Jeg visste at de har ikke mye penger. Nei. Men de hadde gått på Rema. Ja. Og de hadde fått en undervisning fra Keith Moore, som hette Giving and Receiving. Mm. Og det hadde berørt de så sterkt, at når jeg åpnet den der, så ligger det en sjekk oppi der på $1000. Wow. Helt og da sa jeg, Herre, hvis du ordner med de andre tingene, så ordner økonomien seg. Mm. Og det gjorde det, ja. For du var jo godt i gang med dette med... Ja. Og da jeg visste at hvis vi skulle flytte, så måtte vi flytte ut før 1. mai. Mm. Og dette var nyttårsaften. Ja. Så det var jo 4 måneder hvor det ikke skjedde noen ting. Mm. Men hver gang jeg tenkte på dette problemet da, ikke sant? At vi måtte ha en større plass, så bare sa jeg, jeg har tro for større hus. Mm. Jeg har tro for større hus. For det lå så dypt der. Jeg bare kjente det at det... Gud, det var Gud. For Gud han har omsorg for oss. Han har omsorg i alle ting. Ja, absolutt. Og Gud er bare... Han er allmektig, han er god, han er Gud. Mm. Så jeg bare holdt fast på det.
Jeg har tro for større hus. Uansett. Du sa ikke særlig mye til meg. Nei. For det var, det var, jeg fikk ikke mye støtte hos meg. Nei, det... Selv om jeg hadde fått, ja. Selv om jeg hadde fått det, på en ja. Måte den konfirmasjonen om at jeg fikk de pengene der. Men bare for å si det da. Altså, dagen før 1. mai, siste dagen i april, da kommer det en mail. Og jeg visste det om en gang jeg så mailen, så visste jeg at der kommer bønnesvaret. Takk, Jesus. Ja. Wow. Og det var hans bror hjemme i Norge, som spurte om vi kunne ha med, om vi kunne tenke oss å ha datter hans, som var like gammel som datter vår. Det var 2 måneder i forskjell på dem. Ja. Om hun kunne få lov å bo hos oss det siste året vi skulle gå på skolen. Så skriver han tilbake, det kan vi veldig godt tenke oss, kan vi tenke oss, men vi har ikke plass, skriver han. Ingenting mer enn det. Og så kommer det mail tilbake. Finn større hus. Ha. Jeg betaler mellomlegget. Og jeg visste også det at vi måtte ha et hus i det skoleområdet som vi bodde. Fordi at de kunne ikke skifte skole. Nei. Det er veldig sånn der borte. Bor du i et annet område, så går du på en annen skole. Ja. Så vi visste det. Og det huset lå rett i nærheten, rett bak student housing, egentlig. Helt utrolig. Så de fikk gå på samme skolen. Ja. Og det var et hus med svømmebasseng og... Ja, man hadde det veldig fint. Og de 2 jentene, de fikk master bedroom, ja. Ikke sant? Hovedsoverommet. For en luksus. Ja. Walk-in closet. Ja. Og eget bad. Amen. Men du, nå hører jeg, jeg vil gjerne høre mer, Kirsten, men nå hører jeg at David, han står med bjella og ringer. David, hva er det som skjer inne på K-senteret? Da er vi tilbake her, og vi snakket jo om dette huset, hvordan dere fikk overnaturlig dette huset. Men Terje, hvordan gikk den prosessen av å få det huset faktisk? Vi hadde noen venner, norske venner som bodde der borte og hadde kjøpt et annet hus. Og de hadde prøvd å selge dette her huset i 1 år. Og det visste ikke dere noe om? Jo, vi visste om det. At de hadde et hus innenfor salg. Men så tenkte jeg at kanskje de vil leie det ut, siden de ikke har forsorgt det. Så jeg ringer han på morgenen. Og han heter Karl Johan. Så sier Karl Johan, det huset har du solgt det? Nei, han hadde ikke solgt det. Ja, du vil ikke leie det ut til oss da, sier jeg. Du, det var underlig du spør om det i dag, sier han. For i morges, når meg og kona satt og spiste frokost, så sier vi skal ikke rett og slett leie ut huset der. En time etterpå, altså da hadde de ventet 1 år før de tok den samtalen. Og en time før jeg ringer, så bestemmer de seg for at de vil leie det ut. Og når jeg ringte, så sa han, det er klart vi har lyst til å leie det ut til dere. Og det er en deal, liksom. Så det huset stod klart for oss å vente. Og da fikk vi alt det vi trengte, med garasje til bilen, og vi fikk til og med svømmebasseng, som Kirsten sa. Ja. Det var jo mer enn vi hadde forventet. Ja. Ja, ja, ja. Og i samme område. Og det synes jeg var så utrolig å tenke på, at når Gud taler, så kommer han også med favør. Han kommer med velsignelsene, og han kommer med sin godhet. Ja. Og det var jo litt det du snakket om, Kirsten. Ja. Altså, Guds godhet oppi dette her. Altså, når dere vandret i tro, så var Gud der så trofast. Ja, han er bare god. Gud er bare god. Og det er derfor jeg kjente jeg skulle fortelle den episoden. Det er ikke så ofte jeg har fortalt det, men den kjente jeg skulle fortelle nå. Og fordi at vi skal ha tro på at Gud kommer aldri for sent. Amen. Det kan virke som om at i siste liten, men han kommer aldri for sent. Nei. Fordi at han vet. Og han følger med, og han er der. Og det var jo så fantastiske måte, som Terje sier, vi hadde ikke trodd å skuffe et hus, og vi svømmer seg. Men alt la seg så til rette. Og Tore fikk sitt eget rom, og det var 3 soverom. Ja. Så alt, ja.
Gud er god. Og jeg tenker på det som du sier, at Gud, han kommer aldri for sent. Nei. Og det har vært så sterkt for meg, for jeg har tenkt mange ganger at ja, men når Gud kommer ofte, når vi tenker at å, nå er håpet helt borte, ja. Da kommer han, og hvorfor? Ja. Jo, fordi at vi kan ikke ta ære i oss selv. Nei. Da kan det bli et vitnesbyrd for mennesker at dette er bare Gud. Bare Gud. Det er ikke menneskelagd. Det er bare Gud som har gjort det. Hva vil dere si er noen av de viktigste nøklene? For det, altså, Kenneth Hagin og Rhema Bible School var jo en av, det er jo en troskole. Hva vil dere si er noen av de viktigste tingene dere har lært og tatt med dere videre fra den skolen? Det jeg tenker på, det er det at og som Kenneth Hagin også sa, altså, vær forsiktig i hva du sier. Fordi at du kan så lett snakke deg ut av velsignelsen. Altså, det står i ordspråkene at som en mann tenker i sitt hjerte, sånn er han. Og først og fremst, hva du tenker. Hva tenker du? Og mange ganger så spør jeg meg selv, hva i alle dager er det nå du tenker? For tankene våre kan gå i alle retninger. Ikke sant? Og jeg må tenke, hva er det du tenker? Du må tenke positive tanker, du må tenke ord, og du må tenke tanker ut fra Bibelen. Og fordi at jeg tenker på salme 91, som er så viktig nå, at han har gitt sine engler befaling om å bevare oss på alle våre veier. Og det er jo så nydelig. Det er jo så flott. Men det begynner med, eller salme 91,2, det begynner med at jeg vil si om Herren at han er min Gud, som jeg setter meg lit til. Jeg tror det er så viktig at vi sier det. Amen. Gud er en Gud som jeg setter min lit til. Jeg stoler på han. Uansett hva vei det går, uansett hva omstendighetene sier, så stoler jeg på Gud. Amen. Og det gjorde jo dere med å gå på denne bibelskolen. Dere tok dette steget, selv om det så ut som, oi, hvordan skal dette gå med økonomi, med hus? Men det at dere faktisk gikk på det ordet som Gud ga dere, og hvor stor velsignelse og favør som kommer ut av det. Absolutt. Og når Terje tok den avgjørelsen, for han, når han tok den, så skjedde jo alt. Da la alle de tingene seg til rette. Leie ut huset, jobb, permisjon. Alle de tingene som var umuligheter. Ja. Plutselig så la de seg til rette på en uke. Ja. Så kunne de reise. Ja. Og det samme på økonomien, så skjedde egentlig det samme på år nummer to. Ting bare la seg til rette på en fantastisk måte. Ja. Men det er som Kirsten sier, det du sier. Og er det noe som vi har blitt observange på gjennom årene, spesielt etter at vi har gått på Rema? Det er jo det som står i Første Mosebok 1. Gud skapte. Han skapte mennesket, ikke sant? Og han skapte, og han skapte, og han skapte. Og så kom han til mennesket, og så skapte det i Guds bilde, står det. Amen. Og hvis vi forstår det, at vi er skapt i Guds bilde, når Gud talte, så skjedde det. Amen. Er vi skapt i Guds bilde? Når vi taler, yes, så skjer det. Mm-hmm. Og det var noe vi lærte på Rema, at når du legger hendene på noen og ber, så skjer det alltid noe. Takk, Jesus. Du vet at det er mange som går og lurer med en gang liksom, det samme at du har bedt. Ja. Nei, vi får nå se hvordan det går. Nei, du skal ikke se på det. Troen sier at vi har det vi har bedt om. Amen. Og når vi har det vi har bedt om, så har det skjedd. Og så må vi bare holde fast i det. Og forkynne det for makter og myndigheter. Ja. Fordi at det er mange som vil ta det fra oss. Det er det. Mange som røver sannheten ifra Guds ord. Men hvis vi er skapt i Guds bilde, så virker det like sterkt som om Gud sa det. Absolutt. Og det å legge hendene på noen, det sier vi til folk på
på kurset som vi har også, med helbredelse og bønnekurset som vi har hatt nå i noen uker oppe på gården. Ja. Det skjer hver gang. Amen. Takk og lov. Ja. Men vi må holde fast i det. For ellers så taler vi oss ut av det. Ja, det er så sant. Kjenner på omstendighetene, for vi følger vår sjel, og ikke vår ånd. Ånden sier ja, og sjelen sier nei. Ja, det er så sant. Men det er sikkert mange av de som sitter og ser på nå, Terje og Kirsten, som kanskje sitter fast gjennom sine bekjennelser. Kanskje de sitter fast i utilgivelse. Kanskje de sitter fast i bitterhet. Hva vil dere sagt de menneskene som sliter med disse tingene, og kanskje være med å bare be en liten sånn bønn med dem nå, som sånn avslutning? Ja. Ja. Jeg bare sier at det å tilgi er så viktig, fordi at du setter deg selv fri. Du er det som gir en gave til deg selv. Var det en som sa at du, når du tilgir andre, så er det som å gi en gave til deg selv. Jeg tror det var Oprah som sa det. Så viktig, fordi at du setter deg selv fri. Men jeg kan be en bønn. Ja, ja. Takk, Jesus, for du har gitt oss disse nøklene, Herre, til å bli fri, Herre. Bare takke deg for det. Takke deg, Jesus, at du er så god imot oss. Og du har tilgitt oss. Og du har sagt at vi skal tilgi de som har vært urimelige, de som har vært har såret oss, at vi skal tilgi dem for vår egen del, først og fremst. For at vi kan bli fri selv, og at vi kan leve livet videre og kan gå videre. Takk og lov. Så jeg bare ber for de som sitter og er skuffet og såret, jeg ber at de skal bare få se nøklene og komme videre, komme seg ut av det, å få et godt liv. At ikke omstendighetene skal prege livet ditt, men at du skal prege omstendighetene, fordi du har truffet Jesus Kristus, og fordi at han har satt deg i total frihet, for at du skal ha et liv i overflod. Halleluja. Ikke la tyven få komme og stjele, myrde og ødelegge, men gi ditt liv til Jesus Kristus, og ta imot det overflodslivet som han gir deg. Amen. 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 Jeg skulle gjerne hatt dere så mye lenger. Tiden går så fort her i kveld. Men jeg får bare si tusen hjertelig takk til dere begge for det herlige og trosoppbyggende vitnesbyrdet som dere har. Og hjertelig velkommen tilbake. Tusen takk, Veronica. Det har vært kjekt å være sammen med deg her denne lørdagskvelden. Takk i like måte. Ja, og høre på alt som har skjedd tidligere også. Veldig fint. Så da får vi med de ordene sette over til K-senteret. David, hva er det som skjer hos deg? Da er vi tilbake i studio, og her har jeg med meg Hanne Lindblad, som er bare full av den hellige ånd og kraft. Hanne, jeg får bare gå rett på sak. Hvordan ble du frelst? Jeg ble frelst på evangeliesenteret. Fordi at da ble jeg, når jeg kom inn der, så hadde jo jeg vært stoffmisbruker i lang tid. Og han fikk møte Jesus på en veldig sånn drastisk måte, som de fleste får fikk på evangeliesenteret. Det var liksom smakk, og da så lå han, var man frelst. Og den hellige ånden kom veldig dramatisk, faktisk, mens jeg vasket trappa. Bare rett over, uten at jeg egentlig tenkte på det eller noen ting. Han bare kom. Og da bare opplevde jeg at han fylte meg med en masse ting som jeg ikke ante. Altså, det var fra et minutt til et annet, så var jeg en annen person, ikke sant? Og det var helt spesielt, altså, det kunnskap som jeg aldri kunne ha hatt på en annen måte. Det fikk jeg da der. Men det må jo ikke alltid ha vært en sånn lett vandring, selv om du fikk den radikale opplevelsen. Hvordan klarte du da å gå fra å ha vært kanskje rusmisbruker i mange år, til da å bli nykter? Jo, fordi det var jo det som var greia. For jeg trodde jo, ikke sant, at nå har jeg funnet løsningen, fordi jeg hadde egentlig gitt opp. Jeg tenkte at dette her, det går jo ikke, jeg kommer ikke fri fra det her.
Så jeg ble veldig optimistisk. Mm. Men så plutselig var det akkurat som noe skjedde. Det var som en dør ble slengt igjen i min ånd. Mm. Og jeg ble kjempeforvirret og skjønte ingenting. Så da falt jeg jo etter hvert. Da tenkte jo jeg da, så ekstremt ny på veien, at nei, da gikk det vel ikke allikevel. Mm. Men det var en helt forferdelig ting da, å være der ute, for da ble det jo alt bare helt forferdelig, for nå hadde jeg jo fått en samvittighet, det hadde jeg jo ikke hatt før. Ikke på det nivået i hvert fall. Nei. Og jeg ba til Gud og spurte om hva er det som er feil? Hva er det som er gærent med meg? Hvorfor får ikke jeg dette til? Hvorfor faller jeg hele tiden? Og jeg så jo på andre som gjorde det også. Noen hadde disse 3 måneders syklusene, som da går sånn at du 3 måneder, og så sprekk, nytter 3 måneder, sprekk, ikke sant? Så da blir det jo en sånn, du kommer deg ikke løs, og du mister jo alt håp, tro og alt som er ved å ha det sånn. Så jeg begynte å be til Gud da, over hva er dette for noen ting. Mm. Og det var da han begynte å vise meg dette med renselse, fordi at jeg personlig hadde jo levd et veldig syndfullt liv da. Veldig syndfullt liv, kanskje mer enn andre folk, men det betyr ikke at det ikke gjelder andre folk, for vi har alle mye synd. Mm. For det er ting vi ikke tenker over som er synd. Mm. Det er jo blant annet ja, sinne, og at man sladrer, alle sånne ting er ille. Mm. Så jeg begynte å be om det, og fikk svar etter hvert. De kom sånn gradvis, og han viste at jeg var nødt til å rydde opp i livet mitt, altså bakover. Ja. Og det her har tatt lang tid, og Gud har jo vist meg dette her sånn over ting. Og det som er liksom blitt mitt ord, da, det er 3. Johannes 1:2. Nå leser jeg det engelske Amplified, fordi det er jo, jeg oversetter jo. Beloved, I pray that in every way you may succeed and prosper and be in good health physically, just as I know your soul prospers spiritually. Amen. Så det betyr jo faktisk at prosper, det ordet prosper der, det betyr jo å lykke. Og bli, ettersom sjelen din blir helbredet, så vil helsa di øke. Amen. Så vil også, det betyr også økonomisk, det betyr alle ting der. Mm. Mm. Så her ligger da altså kluet for meg. Mm. Fordi så begynte jeg å lese da om hva sier egentlig Jesus om det. Og det som er jo da at jeg så jo rundt i menighetene. Altså, vi skulle jo være som Jesus. Han er vårt liksom speil. Mm. Vi skal bli mer og mer lik Jesus, står det. Mm. Altså, vi skal som å se et speil, så forvandles vi gradvis, og det er det her handler om. Yes. Fordi du helbreder så mer og mer vekk fra synd, dess mer rom får jo Jesus bildet i deg. Mm. Så tenkte jeg, hva er det egentlig Jesus sier om dette her? Og et sted da, hvor han står og prater om, så står det at han jubler og fryder seg. Så sier han, i verden skal dere ha trøbbel og forfølelser, men jeg ser denne verdens prins kommer, men han har ingenting i meg. Han har ingen kraft over meg, sier han. Og det er jo fordi at Jesus, han var den eneste menneske på jorda med ren sjel. Mm. Og det vises jo selvfølgelig flere steder i skriften. Mm. Men han, det var derfor dæmonene kunne kjenne han igjen, og han gikk rundt. Ja. Fordi han var et menneske. Noen tror at han var Gud på jorda, men han var ikke det. Det står at han ga avkall på sin guddommelighet, for at han måtte være et menneske for å være et offer for oss mennesker. Mm. Så var han jo nødt til det. Ja. Så han gikk da rundt og gjorde det, og han sa, det er det med forvandlingen da. Mm. Og så er det da dette her som står i Hebreerne 10:14. Mm-hmm. For by the one offering he has perfected forever
and completely cleanse those who are being sanctified, bringing each believer to spiritual completion and maturity. And the Holy Spirit also adds his testimony to us in information to this. For after having said... Men det ordet sanctified, ja, det som man sier også helliggjørelse, det betyr fornyelse av sjelen. Yes. Det betyr at det står at vi skal jobbe på frelse med frykt og beven. Mm. Vi skal jobbe på sjelen vår med frykt og beven. Det det handler om. Det her er, altså, helbredelsen går da hele veien ved at vi hver dag tar opp vårt kors. Mm. Ikke sant? Han har jo dødd for oss der. Mm. Fordi dette her handler om oppstandelsen. Blodet tar synden. Mm. Det sier de jo i Mosebøkene, eller når de innsatte loven. Den har jo ikke blitt borte. Hele, alt for, altså det, den er fortsatt den samme. Mm. Så blodet må, det er ikke noen annen soning for synd enn blod, står det. Nei. Så derfor så er det blodet som er gjeld. Og Jesus gjorde jo det en gang for alle. Vi trenger ikke ha noe dyr som vi offrer. Han gjorde. Han gjorde det en gang for alle. Mm. Men vi er nødt til å ta dette i bruk. Mm. Altså, vi må ta det i bruk. Vi må liksom legge det på og bruke det. Det nytter ikke å si det en gang. Fordi at da du må gjøre dette hele tiden, det er å ta vårt kors opp da. Mm. Jeg vil høre mer om det, Hanne. Vi skal ha en veldig kort tur på Kolsenteret. David, hva skjer? Ja, da vi tilbake her, og du snakket om det å bli fri i sjelen. Hanne, hva noen av hovednøklene man kan bruke for å bli fri i sjelen? Jo, det er synd og traumer som, handler, som gjør at ting henger igjen i sjelen din. Og da må man be, og dette gjelder, det kan være fra arv også. Jeg har ikke tid dessverre til å forklare alt nøye nå, men i salme 38:5 så snakker jo David om hva som har skjedd med synd. Han sier at Gud har såret han, fordi det var jo etter at han hadde syndet med Batseba og drept mannen hennes. Og så ble han såret for synd, og han sier han er ødelagt og alt det. Og så har vi jo Jobb, som snakker om traumer. Han hadde jo ekstreme traumer, og sjelen ble jo nevnt 23 ganger eller noe sånt i Jobbs bok, ikke sant? Så det her handler om, så det man må gjøre er at man må be om at all synd i sjelen helt tilbake til Adam må gå ved Jesu blod. Yes. Og så er det såret, og det er det som handler om oppstandelseskraften. Mm. Det er oppstandelsen som Jesus gjorde. Ja. Noen ganger så glemmer vi nemlig å bruke den. Vi bruker blodet, og så gir vi oss der, og det er ofte grunnen til at ting kommer tilbake. Ja. For blod og oppstandelsen. Mål til, ja. Og den andre nøkkelen, hva var det? Nei, det er jo da at da tar vi og ber om blodet, og så tar man og ber om at oppstandelseskraften, som betyr dynamis power, altså dynamisk kraft, som da betyr perfekt sjel og evnen til å utføre mirakler. Mm. Så det er jo det som Jesus hadde. Det står at Gud salvet Jesus Kristus med kraft, den hellige ånd og kraft, og ordet kraft betyr dynamis. Mm. Så dette er en salvelse som Jesus fikk i oppstandelsen, som vi har del i ved at vi tar del i dåpen. Amen. Og korset og troen, selvfølgelig. Det er derfor dåpen er så viktig. Den har fått en liten sånn... Det folk tar, ja, for det står jo det at salvelsen knuser og ødelegger åkets bånd. Riktig. Så det vil knuse åkets bånd. Riktig. Helt riktig. Det er det du gjør, nemlig. Da får du brutt det såret, det som ligger i det som gjør at du hele tiden blir dratt tilbake. Men hvordan applauderer man salvelsen? Hvordan får man salvelsen til å knuse åket? Man bare ber om det. Altså, litt sånn som jeg har gjort. Dette har jeg gjort ofte. Jeg ber hele tiden om renset blod, det renser meg fra all synd. Og ofte, som jeg har sagt, så vil den hellige ånd bringe
i sinnet ditt spesifikke ting. Og dette gjelder ikke bare traumer du opplevde åndelig eller fysisk, nei, sånn... Ja, sånn som noen kanskje gjorde noe med det, så du har problemer psykisk, men det gjelder kanskje ulykker du har vært i, fysiske ulykker også, som gjør at du ikke klarer å komme deg videre. Du oppdager at du hele tiden drar dette her videre, da. Og da ber du over det, og så tar du, slutter du ikke bare med blodet, så ber jeg spesifikt om oppstandelseskraften, helbredelse over de samme tingene. Fjern synden, så helbredelsen ved oppstandelsen. Og det kan du gjøre for andre mennesker også. Nemlig ikke bare for deg selv, men for andre. Nå har vi bare 3 minutter igjen av sendingen, Hanne. Så hvis det er noen som sitter her hjemme, som kanskje kjenner at de har sår, de sitter fast i livet sitt, de opplever å ikke komme videre ved grunn av mange ting. Kan du først og fremst bare, hva vil du si til de menneskene nå kort, og også at vi bare ber en sånn frelsesbønn sånn på slutten? Nei, da vil jeg bare si at du må be først. Begynn å be over sjel- og familielinjen din. Ja. Helt tilbake til Adam, men ofte så ligger det her i alle slekter. Dette gjelder alle mennesker på jorda. Ingen er spesielt mye bedre enn andre her. Og så ber du om blodets renselse. Dette kan vi som kristne, ikke sant? Blodets renselse. Og så ber du om at Gud viser deg spesifikke sår. Men hvis ikke du opplever at du får det med en gang, så be bare at du... oppstandelseskraften over alle sår. Amen. I Jesu navn. Og gjør det igjen. Gjenta det. Amen. Du vil merke når du bryter igjennom, da kjenner du at det faller på plass. Øynene vil åpnes, og ørene vil åpnes også. Amen. Vi rekker dessverre ikke så veldig mye mer, men jeg vil bare oppfordre deg som sitter der hjemme og ser på akkurat nå i kveld. Det har vært veldig mange sterke vitnesbyrd her av mennesker som har blitt lekt, som har blitt satt fri, som har opplevd sterke ting med Gud. Men kanskje du sitter der hjemme, og du har sittet og kjent på at du er ikke der du skal være i din relasjon med Jesus Kristus. Du har en gang vært brennende, men du kjenner at du har gått på avsides med Herren. Eller du sitter der hjemme, og du har begynt å tvile på om Guds løfter er sanne, med grunn av at det har vært ting som har skaket deg, som har rystet deg, spesielt i 2020, som har prøvd å stjele deg vekk fra din relasjon med Herren Jesus, eller til deg som kanskje sitter der i kveld, og du har aldri tatt imot Jesus som din Herre og Frelser, så vil jeg si til deg at dette er din kveld. Dette er kvelden for at du kan ta imot Jesus Kristus, så du som kjenner at du er rede nå til å ta imot Jesus og bekjenne han som din Herre og Frelser, bare be denne bønnen med oss etter meg, og bare si, kjære Herre Jesus, kjære Herre Jesus. Kom inn i mitt hjerte. Kom inn i mitt hjerte. Tilgi meg for min synd. Tilgi meg for min synd. Gjør meg ren og sett meg fri. Gjør meg ren og sett meg fri. Jesus. Jesus. Jeg tror. At du døde for meg. At du døde for meg. At du sto opp igjen fra de døde. Du sto opp igjen fra de døde. Jeg er frelst. Jeg er frelst. Jeg er født på ny. Jeg er født på ny. Og jeg er tilgitt. Og jeg er tilgitt. For jeg er på vei til himmelen. For jeg er på vei til himmelen. Jeg er ditt barn. Vi er ditt barn. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Om du ba denne bønnen, ring inn til vårt callcenter. Nå vet jeg at David sitter og tripper, så jeg får bare si tusen, tusen hjertelig takk til deg, Hanne, for at du var gjest. Jeg ønsker deg velkommen igjen til en senere anledning. David, vær så god. Da er ordet ditt.